Takk, president. I disse dager det mange europeiske land som må kutte kraftig i sine budsjetter. Finanskrisen har for dem gått over til å bli en jobbkrise og en gjeldskrise. Andre europeiske land som Sverige og Tyskland i ferd med å løfte seg ut av krisen. De har fått opp veksten i økonomien og gjenvunnet kontrollen over budsjettene, og de har maktet det uten store oljeinntekter. I Norge kan vi glede oss over at det går bra. Vi har kommet godt gjennom krisen og kan i motsetning til mange andre land bruke betydelig flere penger over statsbudsjettet neste år. Vi kan takke oljeinntektene og andre etterspurte råvarer, men ikke bare det. Norge har også gjort mye riktig politisk, og vi har mange dyktige bedrifter som ligger i verdenstoppen med sin teknologi og sin kompetanse. Samtidig mener jeg at det viktig at vi minner oss selv om at Norge også avhengig av utviklingen i Europa. Dersom Europa opplever et nytt tilbakeslag, så det åpenbart at det vil kunne ramme et lite land med en åpen økonomi, og som avhengig av konkurransen, av å være konkurransedyktig på vår eksport. At Norge et rikt land i dag, og at vi et godt land å bo i for de aller fleste, ingen garanti for at Norge også vil være det i morgen. Det de prioriteringene, eller hva vi sår i dag, som vil avgjøre hva vi kan høste i morgen. Regjeringen har så langt vært heldig. Ja, vi kan lett slå fast at Norge har Europas heldigste regjering. Men det som bekymrer meg mest, det at det ser ut til at regjeringen lener seg tilbake og regner med at det også vil ordne seg til neste år. Regjeringen har lagt frem et budsjett for 2011, som et utmerket utgangspunkt for å administrere Norge, men som dårlig tilpasset de store utfordringene som Norge vil ha frem mot 2020. President, bør vi kanskje få en taletid etter hvert? Du har 2 minutter. Ok. Ok, takk skal du ha. Det tiåret som vi har bak oss, har på mange måter vært 10 gullår i norsk økonomi. Vi har hatt sterk vekst i oljeinntektene og moderat vekst i utgiftene til blant annet pensjoner. Det tiåret som vi nå har gått inn i, vil veksten i oljeinntektene være svakere og veksten i utgiftene betydelig sterkere. Og vi vet at etter 2020 så vil inntektene fra olje- og gassvirksomheten gå ned, og utgiftene til eldreomsorg, til helse og pensjoner vil gå kraftig opp. Det dette, budsjettdebatten burde handle om, fordi det dette og hvordan vi takler disse utfordringene som vil være avgjørende hvordan vi kan utvikle vårt gode velferdssamfunn videre. Spørsmålet hvordan regjeringen har tenkt å takle denne utfordringen. Jeg glad for at man nå nærmer seg handlingsregelen. Det viktig for å skape trygghet for pensjoner. Men spørsmålet også hvordan man prioriterer pengene på budsjettet, i hvilken grad man bidrar til å skape bærekraftig vekst, slik at vi har et grunnlag for å bære velferden og utvikle velferden i årene som kommer. Regjeringen faktisk i den privilegerte situasjon at man skal bruke hele 60 milliarder kroner mer over statsbudsjettet neste år enn det man gjør i år. 60 milliarder, det tilsvarer 2 hele samferdselsbudsjett, skal løftes inn i budsjettet neste år. Da det ganske ufattelig at man makter å kutte i forskningsbudsjettet. At vi i det gullåret som vi nå skal gå inn i, hvor man skal bruke 60 milliarder kroner mer, så kutter regjeringen i forskningsbudsjettet. Med andre ord, man skal ha mindre såkorn til neste år enn det vi har i år. Vi vet at etterslepet i samferdsel kommer til å øke. Det nå, vi burde investere mer i vår infrastruktur. Og vi har en regjering som har gått fra vekstskapende skattelettelser til veksthemmende skatteøkninger. Jeg hører jo at representanten Torgeir Micaelsen fra Arbeiderpartiet sier at vi har ikke noe religiøst forhold til formuesskatten.
Det hører jeg også at Arbeiderpartiets folk går og klapper folk i næringslivet og sier at vi har ikke noe religiøst forhold til formuesskatten. Men man er i hvert fall sterke i trua. Fordi at hvis man ser hva regjeringen faktisk har gjort i disse 4 årene, så har man doblet skatten på arbeidende kapital. Og det er den arbeidende kapitalen som er grunnlaget for formuesskatten for eierne, som gjør at norske bedrifter eid av nordmenn er svakere stilt enn bedrifter eid av utlendinger. Og når regjeringen har fordoblet formuesskatten på arbeidende kapital, så betyr det at norske eiere må tappe bedriftene for mer penger for å betale formuesskatten. Da blir jobbene mer utrygge, bedriftene svakere og får færre muligheter til å investere for fremtiden. Høyre legger i vårt alternative budsjett frem 2 strategier. En strategi for bærekraftig vekst og en strategi for varig velferd. En felles utfordring som vi alle må håndtere, det er hvordan vi skal finansiere vår fremtidige velferd. Da løper rødgrønne politikere rundt og sier at vi må skatte mer. Vi må ikke skatte mer, vi må skape mer hvis vi skal finansiere fremtidig velferd. Derfor er Høyre opptatt av at det skal bli lettere å starte bedrifter. Det skal være lettere å drive bedrifter. Derfor er vi opptatt av at vi må investere mer i det som skaper vekst, nemlig infrastruktur, ved at vi øker veibudsjettet og kollektivsatsing med 1,3 milliarder kroner. Ved at vi investerer mer i miljøteknologi og innovasjon, slik at våre bedrifter kan ligge i fremste rekke i teknologiutviklingen. Ved at vi investerer mer i kunnskap og forskning. Ved at vi fremfor å bruke mye penger på frukt og grønt, investerer i våre lærere slik at de får god etterutdanning. Ved at vi investerer 600 millioner mer i forskning. Og ved at vi går fra de rødgrønne veksthemmende skatteskjerpelser over til en vekstfremmende skattepolitikk. Det handler om å gjøre det lønnsomt å jobbe. Det handler om å gjøre det lønnsomt å investere, slik at vi kan få flere bedrifter og økt verdiskaping. Vi legger også frem en strategi for varig velferd. Og for Høyre så er det viktig at vi bevarer et samfunn med relativt små forskjeller. Det er en viktig norsk verdi. Det er en viktig nordisk verdi. Jeg registrerer at særlig venstresiden tror at de har et form for monopol på norske verdier. Det har de ikke. Relativt små forskjeller er en norsk verdi som vi alle er opptatt av å bevare, fordi at det viser nå styrken i vårt samfunn. Da må vi sørge for at vi har et godt sosialt sikkerhetsnett. Det står Høyre ved, det har vi vært med på å utvikle. Men vi må også bidra til å utvikle arbeidslinjen. Sørge for at flere kan gå fra trygd til arbeid, fordi at det er skatteinntektene som skal finansiere vår fremtidige velferd, og da må vi sørge for at det er flere som betaler skatt. Da må vi sørge for å åpne dørene til arbeidsmarkedet for flere grupper. Derfor legger blant annet Høyre frem et forslag om en tilretteleggingsgaranti for funksjonshemmede, slik at det skal være lettere for flere funksjonshemmede blant annet å komme inn på arbeidsmarkedet. Vi ønsker å slippe alle gode krefter til. Det er en politikk som fungerte da Høyre satt i regjering, hvor vi fikk ned helsekøene ved at det offentlige kjøpte pasientbehandling ved private sykehus som hadde ledig kapasitet. Vi ønsker å slippe til frivillige organisasjoner og de sosiale entreprenørene. Velferdsutfordringene er for store til at man kan gå i den ideologiske grøften når oppgavene skal løses. Vi er opptatt av å styrke kvaliteten i velferdstjenestene våre ved å øke kompetansen, ved å investere mer i sykepleierne ved våre sykehus og ved våre sykehjem. Vi er opptatt at vi skal ha mindre byråkrati og mer velferd. Jeg hører jo av og til av venstresiden at valget står mellom skattelette og velferd. Nei, det står mellom byråkrati og velferd. Vi så at da Høyre satt i regjering, så gikk utgiftene til kommunal administrasjon ned. Mens under rødgrønt styre så har utgiftene til kommunal administrasjon gått opp med 6 milliarder kroner. Det er penger som kunne vært investert i barnehaver, i sykehjem og i skoler.
Høyre ønsker at vi skal bygge ned det overadministrerte Norge. Vi må sørge for at vi har en god administrasjon, at offentlig sektor er en god arbeidsplass, men Norge er i dag overadministrert. Der er regjeringens handlingslammet. Så til slutt, så registrerer jeg at de rødgrønne partiene foran denne budsjettdebatten har kullkastet sin strategi. Vi har i alle år fått høre at de borgerlige partiene spriker i alle mulige retninger. Nå, etter at man har falt på meningsmålingene og åpenbart blitt grepet av litt panikk, så er hovedmelodien at de borgerlige partiene er enige, og særlig Høyre og Fremskrittspartiet. Det synes jeg er bra. Jeg gleder meg over hver eneste sak som de borgerlige partiene, de 4 borgerlige partiene, står sammen om. Og det er det mange av i disse budsjettforslagene, fordi der vi står sammen, så legger vi et grunnlag for en felles politikk når det blir et nytt borgerlig flertall etter neste valg. Da kan det investeres mer i skole, da kan det investeres mer i arbeidsplassene, da kan vi gi bedre vilkår for frivilligheten. Jeg er glad for de områdene det er likhet, men samtidig skal vi også være ærlige til å erkjenne der det er forskjell. Høyre står nærmere Arbeiderpartiet, både når det gjelder bistandsbudsjettet, størrelsen på det, og når det gjelder landbruksbudsjettet. Vi er opptatt av at det skal være en ansvarlighet i den økonomiske politikken, fordi det skaper trygghet for familiene og trygghet for bedriftene. Det, mener jeg at det er viktig at vi også får frem i denne debatten, og med det så tar jeg opp de forslag Høyre fremsetter i budsjettinnstillingen, alene eller sammen med andre. Da har representanten tatt opp de forslag han selv nevnte. Det blir åpnet for adgang til replikkordskifte, begrenset til inntil 6 replikker. Første replikant er representanten Torgeir Micaelsen, deretter representanten Thomas Breen. Micaelsen, vær så god. Nei, jeg kan bekrefte at vi ikke har noe religiøst forhold til formuesskatten. Det er derfor det plager Høyre noe eventyrlig at det er den rødgrønne regjering som langt på vei har fjernet formuesskatten for vanlige folk, noe Høyre aldri var i nærheten av å gjennomføre når de selv satt i regjering. Men la nå det ligge. Jeg vil tilbake til dette oppslaget i dagens VG, hvor samlivseksperter ville kanskje omtale Sanner og Leirstein som turtelduer, eller noe i den duren. Men jeg hører at Høyre nå er opptatt av at det er likheter på borgerlig side, men det er også store sprik. Og et av de største sprikene, det er mest uklarhet om, er den økonomiske politikken, nemlig bærebjelken i velferdsstaten og i næringslivet i Norge. Og vi har nå hørt representanten Leirstein fra Fremskrittspartiet bekrefte at Fremskrittspartiet vil be om og forlange betydelig innflytelse i den økonomiske politikken i et eventuelt samarbeid med Høyre i fremtiden. Hva er representanten Sanners respons på en slik uttalelse fra Leirstein? Sanner, vær så god. Når jeg hører representanten Micaelsen, får jeg litt sånn déjà vu fra den rollen jeg selv hadde før det fikk dannet en rødgrønn regjering i 2005. Da husker jeg at jeg utfordret Arbeiderpartiet om igjen og om igjen og om igjen på hvordan man skulle takle utgiftspartiet SV og utgiftspartiet Senterpartiet. Og da svarte Jens Stoltenberg, som ble statsminister, at Arbeiderpartiet kunne man stole på i den økonomiske politikken. Og mitt svar er det samme. Alle partier som har samarbeidet med Høyre opp igjennom historien, alle partier som skal samarbeide med Høyre i fremtiden, de vet at for Høyre er det helt avgjørende at det er ansvarlighet i den økonomiske politikken. Helt avgjørende at det er ansvarlighet i den økonomiske politikken. Det er avgjørende for familiene, det er avgjørende for bedriftene, det er viktig for Høyre, og det har vi sagt før, og det kommer vi selvsagt til å gjenta, og alle partier som har ambisjoner å samarbeide med oss, de vet at det er der grensen går. Det klarte vi også å markere da vi satt i sentrum-Høyre-regjeringen fra 2001 til 2005. Neste replikant er representanten Thomas Breen, deretter representanten Bård Vegar Solhjell. Breen, vær så god. Ja, jeg synes det er interessant å bore litt mer i det her. Hva betyr reelt sett garantiene fra Sanner og Høyre om økonomisk politikk? Er det sånn å forstå at når Fremskrittspartiet da lover betydelig mer i skatte- og avgiftsletter enn det Høyre gjør, at man da må avblåse FrP sine valgløfter? Er det det Sanner mener med en garanti? Det er det slik at når Sanner da skal sette seg ned med et eventuelt regjeringsplattform, at man må gi etter, slik at FrP får den innflytelsen Leirstein mener man skal ha. Så hva betyr reelt sett garantien? Er det sånn å se, også i Sanners hode, at mye av lovnadene fra FrP da må avlyses?
Sanner, vær så god. President, jeg tror også at representanten Breen forstår at eventuelle forhandlinger mellom Høyre og Fremskrittspartiet og andre borgerlige partier, det skjer ikke på disse to talerstolene. Jeg har klargjort igjen hvor Høyre står i den økonomiske politikken, og jeg tror ikke det er noen utenfor denne sal som er i tvil om det. Jeg tror Arbeiderpartiet får en betydelig utfordring hvis de har tenkt å overbevise velgerne om at Høyre på noe tidspunkt kommer til å føre en uansvarlig økonomisk politikk. Men som sagt, jeg forhandlet selv statsbudsjett med Siv Jensen gjennom 4 år. Vi kom frem til gode kompromisser for Norge. Og en politisk debatt, det handler ikke bare om hvor mye penger du bruker, det handler også om hvordan du bruker pengene. Og det alle de 4 borgerlige partiene er enige om, det er at vi skal åpne for flere nye løsninger for å løse flere velferdsoppgaver, og at vi skal legge bedre forhold for verdiskaperne, for små og store bedrifter, for forskningen og for de frivillige organisasjoner. De økonomiske prioriteringene, de er også viktige. Det er ikke bare hvor mye penger du bruker. Neste replikant er representanten Bård Vegar Solhjell, som har 2 replikker. Solhjell, vær så god. Relativt små forskjeller er ingen naturgitt verdi som kom dalende fra oven, fra vår geografi, fra oljen eller noe annet. Det er et politisk valg som flertallet i det norske samfunnet har gjort gjennom tiår på tiår. Det bygger på rettferdig fordeling, en sterk offentlig velferd, full sysselsetting og trygge arbeidsvilkår. Så har jeg lest Høyres alternative budsjett, og der står det faktisk ingenting om rettferdig fordeling, ingenting om mindre sosiale forskjeller, eller små sosiale forskjeller, ingenting om å bekjempe ulikhet. Derimot går politikken i motsatt retning. 60 000 kroner i skattelette til en som tjener over 3 millioner kroner vil være resultatet av politikken. Noen hundrelapper til en som tjener lite, og har du et par barn, så er det spist opp i januar av økningen i barnehageprisen som Høyre legger opp til. Så kan representanten Sanner bekrefte at budsjettforslaget til Høyre vil føre til større inntektsforskjeller i Norge? Sanner, vær så god. Budsjettforslaget til Høyre vil bidra til at vi kan bekjempe en del av de forskjellene som vi ser er økende i det norske samfunn. Det handler om at mange barn går ut av grunnskolen uten å kunne lese og skrive skikkelig. Det handler om at alt for mange ungdommer faller ut av videregående skole. Og det handler om at stadig flere, og særlig unge mennesker, faller helt eller delvis ut av arbeidsmarkedet. Det er den store utfordringen og den mulige nye klasseskillet i Norge. Eller så må jeg få lov å bekrefte det representanten Solhjell sier, når han sier at relativt små forskjeller er et resultat av politikk som er ført til tiår på tiår. Det er tiår hvor Høyre har sittet i regjering, ikke SV. Det er tiår hvor Høyre har sittet i regjering, og hvor vi har vært med og båret frem sosiale reformer i Norge, som har bidratt til at relativt små forskjeller er blitt en norsk verdi, og en norsk verdi som vi mener at det er viktig å ta vare på. Solhjell, vær så god. Det er bra at Høyre støtter det arbeidet regjeringen gjør for mer læring, kunnskap i skolen, mer kompetanse, for frafall i videregående skole og andre områder, fordi det vil også bidra til mindre forskjeller i Norge. Men jeg registrerer at det er noen forskjeller Høyre vil bekjempe, men tydeligvis ikke inntektsforskjeller. Og det vi har kunnskap om nå, det er at inntektsforskjeller, som er måten man måler det internasjonalt på, som øker, har negative konsekvenser for folkehelse, fattigdom, skaper økning i sosiale problemer, og dermed er negativt på sentrale trekk ved det norske samfunnet. Så kan jeg bare få det avklart. Det er bra at Høyre vil bekjempe andre forskjeller, som dere er enige med regjeringen. Men kan jeg få bekreftet at Høyre ønsker økte inntektsforskjeller i Norge, sånn som statsbudsjettforslaget til Høyre helt klart legger opp til? Sanner, vær så god. Jeg tror at det representanten Solhjell egentlig er opptatt av, det er skattepolitikk og ikke inntektspolitikk. Fordi at inntektspolitikken, det er det partene i arbeidslivet som har ansvar for. Høyre har hele tiden vært tydelig på at ledere og de som har mye skal vise moderasjon. Det er avgjørende for at vi kan få til moderate inntektsoppgjør. Så tror jeg at det representanten Solhjell er opptatt av, det er Høyres skattepolitikk. Og den snakker jeg veldig gjerne om.
Fordi at det vi foreslår i vårt alternativ, det de største skattelettelsene går til lave og vanlige inntekter ved at vi øker minstefradraget. Det viktig for at det skal bli mer lønnsomt for flere å arbeide. Det avdekket at for mange så det mer lønnsomt å gå på trygd enn å jobbe. Skal vi gjøre noe med det, så må vi senke skatten for de som har lavest inntekt. Den nåværende regjeringen har ikke gjort noe for å senke skatten på de laveste inntektene. Det gjør Høyre. Og så reduserer vi formuesskatten for å trygge jobbene, heve minstefradraget, redusere skatten for de som eier bedrifter. Det vil bidra til at flere har en trygg jobb å gå til, og at vi kan bære velferden i årene som kommer. Neste replikant representanten Per Olaf Lundteigen, deretter representanten Hans Olav Syversen. Lundteigen, vær så god. Representanten Sanner opplært i å være frimodig, og frimodigheten tar nå nye veier. En får det inntrykk at Høyres inntektspolitikk, Høyres skattepolitikk, den legger opp til å få en større grad av jambyrdighet i det norske samfunnet enn det som i dag. Det sterkt å høre, hvor langt Høyres finanspolitiske talsmann villig til å gå for å forsøke å etablere en ny språkdrakt, som altså skal skjule det som Høyres program, og det som en selvsagt da må styre etter. Det vel ingen tvil om at Høyre for mer marked og mindre samhold. Finansieringen av det skattekuttet står imidlertid fast. Det skal først og fremst finansieres gjennom en inngått inntektsavtale mellom jordbruket og staten. Mitt spørsmål har ikke Høyre respekt for inngåtte avtaler hvor staten part? Sanner, vær så god. Det riktig at Høyre reduserer noe på næringsoverføringene, samtidig som vi fremmer en rekke forslag som vil bidra til forbedringer blant annet for landbruket. Det handler om våre skattereduksjoner, blant annet ved at vi etablerer et eget investeringsfond som vil være gunstig for selvstendig næringsdrivende, også innenfor landbruket. Ved at vi foreslår å fjerne priskontroll, prisregulering og delingsforbud, som vil bidra til riktigere verdier på eiendommene i landbruket. Dette viktige grep i vår landbrukspolitikk. Så foreslår vi å endre når jordbruksoppgjøret skal inngås, ved at det også skal følge selve kalenderåret, slik at det skal inngås før jul. Så må jeg konstatere at de rød-grønne partiene åpenbart misliker at det skremmebildet man vil tegne av Høyre, det stemmer ikke med virkeligheten, det stemmer ikke med våre forslag, det stemmer ikke med vår politikk, og det åpenbart den desperasjonen man nå ser på rød-grønn side. Neste og siste replikant representanten Hans Olav Syversen. Ja, det var mye gjenkjennelig høyrepolitikk i representanten Sanners innlegg, og det var også en liten snei innom bistandspolitikken, og jeg kan vel si det sånn at det vel visse ting som klinger bedre i våre ører i Høyres alternative budsjett enn et kutt på over 1 milliard kroner i bistandsbudsjettet. Den britiske regjeringen, som vel har kanskje enda større utfordringer enn mange andre regjeringer, har kommet med en betydelig kuttliste på de aller fleste sektorer. Og det vel 2 sektorer som unngår kutt. Det helse, og det bistand. For meg det et veldig sterkt verdisignal fra den britiske regjeringen og den konservative statsministeren David Cameron. Hvordan tolker Sanner det verdistandpunktet som britiske regjering har foretatt? Sanner, vær så god. Det mener jeg et viktig standpunkt, og Høyre også enig i at vi skal ha en betydelig bistand. I vårt forslag så ligger bistand omtrent på 0,98%. Det et høyt nivå, og det et høyere nivå enn da vi satt i samme regjering. Slik at Høyre har bidratt til å støttet en opptrapping av bistanden også etter 2005. Det vi gjør i vårt alternative budsjett, det at vi konsentrerer bistanden. Norge har blant annet vært kritisert for at vi sprer bistanden på for mange land og for mange prosjekter. Vi fjerner bistanden til Latinamerika,
den bilaterale, og vi reduserer den bilaterale bistanden til Asia med unntak av Afghanistan, og så øker vi bistanden til Afrika. Det et viktig verdistandpunkt for Høyre, at vi konsentrerer bistanden mer om de aller fattigste, de som trenger det aller mest. La meg helt til slutt benytte anledningen til å gratulere representanten Syversen med dagen. Den gratulasjonen tiltredes fra presidenten, og jeg tror et samlet storting, spesielt ettersom det skjedde innenfor fordelt taletid.